Ja, da skal vi høre på noen som kan synge litt og jodle litt. Ja, det går bra. Ja, enda høyere. Ja, veldig bra. Skal vi høre hva de andre har å si til dette? Var det bra synging? Jeg liker å synge fordi jeg får være med andre og ha det gøy og leke. Ja, syns du damene har sunget bra? Noah, Ja. hva syns du? Bra, men jeg syns det er gøy å synge litt mer synkront. Men det er litt gøyere å synge sammen med andre. I lag nå, mener du? Ja. Hmm. Og det er litt vanskelig å komme overens med andre som erter deg. Og så syns jeg det er gøy å synge. Ja, men det er bra. Og du da, hva syns du? Jeg syns det er gøy å synge fordi du Jeg syns det er gøy å synge fordi jeg er med venninnene mine, og vi synger i lag. Ja, du da, Magna. Hva tenker du? Jeg syns det er gøy fordi jeg er med Noah, og jeg synger med han. Og jeg syns at Kitty er veldig flink til å synge. Ja, så bra. Liker du Vebjørnklan da? Ja. Syns det er gøy å være med andre og spille. I hvert fall Mario Kart. Ja, det er bra. Det er flott, det. Og så er det òg gøy å være på korpset og synge. Og synge musikk. Ja, skal vi høre på noen toner og trudelutter? Syng og blås i instrumenter. Ja, flott det. Hei, hei.